Nå koser jeg meg i senga. ja, Og se, jeg har tatt på meg pysjen! ja, Og Eddi, han har på lue. Men den lua di så litt rar ut, Eddi. Det de ser ut som en boblelue! ha, <laughs> ha, ha, Eddi, har du på deg en boblelue? Eller kanskje det er en boble-boblelue? <laughs> Du kan ha på deg boble-boblelua. Nei vel, da. Da skal jeg ta den av deg. Å, sånn. Sånn er det. Men hva skal vi gjøre nå, da? Hm. Å! Jeg veit det! Hohoi! Sånn. Å! Jeg skrudde av lyset. Nå ble det mørkt her. Jo. Eddi sier at han ikke kan se meg fordi det er så mørkt. Skal vi tulle litt, Eddi? Hør nå. Muuuu. Uh, uh. <laughs> nu var jeg liksom et spøkelse. Muuu. Å, oi! Og det blei litt skummelt. Og oh. oh, nå blei det skikkelig mørkt her. Det er veldig mørkt. Nei, nei, dette syns ikke Eddi at var noe gøy. Nei, Sånn, ja. Vi får skru på lyset igjen. Sånn, nå blei det mye bedre når lyset var på. Ikke sant, Eddi? Ja.